Hallo sammen, velkommen tilbake til en ny Minecraft-video med meg, FantaGamerX. I dag spiller vi Top True Skills. Vi skal finne veien opp til toppen og prøve å hoppe ned og treffe vannet. Og så kommer vi til neste bane. Woohoo! Hva ser jeg? Åh, herregud. Up here. Hvor da? Hva er det? Åh, ja. Her er det seng, litt musikk, trip. Oi, hva skjedde der? Oi, jeg klarte det! På en slag, på en gang. En gang. Ja, vel. Kan vi se nå, får gå opp og skru av den dumme musikken, herregud. Sånn. Da kommer vi tilbake etterpå. Med en ny skillsbane. Så ses, sånn, da er vi tilbake med enda en video av dette skillsspillet da, for å si det sånn, på en måte. Ja, vi forsvinner. Dette er den nye greia. Det er den her. Ja, uansett. Load the blood. Ja. Den siste. Ja. Kanskje vi skal... Ja. Dette er kanskje til neste skillsbane da. Dette er kanskje ting man kan bruke, ja. Yes. Sånn, da er vi som helst tilbake. Så da kan vi egentlig kanskje prøve. Vent litt for dere, jeg skal bare gjøre noe. Ja. Da tenker jeg kanskje å... Så da hopper vi ned, og vi hadde ett liv igjen, men uansett, dette var alt for i dag, ja. Dette var da alt for i dag, og tusen takk for at dere så på. Håper dere likte videoen, subscribe, sjekk ut kanalen til alle vennene mine på Minecraft, og... Jeg fant GamerX her. Det kommer nye videoer med Archer Skills neste gang.